Nå vasker vi jordkaka, og så skal vi kutte dem opp her. Og så skal det bli til bakt jordkåk. Vi skal lage mat som vi skal presentere for familie og venner, skal du si, som vi har invitert hit. Og et par dommere som kommer og smaker maten og skal bedømme oss. Skulle vi sette på med melk og fløte? Fløte. Ja. Nå skal jeg skru på varmen. Sånn. Jeg har nå tenkt å lage mitt eget bakeri. Ja. For å selge og kjøpe pein og sånt. Hvis jeg er usikker med flammer, med varme, så kan jeg ikke holde på med det, for da er ikke det yrket for deg. Men jeg trives ganske godt med det. Mamma har alltid sagt at jeg skal følge drømmene mine, og det gjør jeg jo. Det vil jo være med å påvirke på at vi kan rekruttere flere til yrkesfag, og spesielt våre matfag. Da. En sånn dag som dette, det bidrar jo til at man har lyst til å bli kokk bare mer og mer. Det virker som et veldig interessant fag, og det er mye variasjon. Hvis jeg blir å søke restaurantfag, så er det et bonus at bransjen trenger folk. Så du er jo garantert, eller nesten garantert sikret arbeidsplass. Restaurant eller hotell har jeg lyst til å begynne å jobbe på som kokk. Til forrett så blir det da en jordskokksuppe med posjert egg, chorizo, jordkokkchips og surdeigsbrød. Den blir servert med eple og rabarbrajus. Til hovedrett så har vi en sylta og bakt laks, en kombinasjon av det. Blomkålkrem, sprø grønnkål, sellerirot, fondatpotet og bør blad. Det er da en fransk saus som blir direkte oversatt til hvitt smør. Til den så blir det en juice laget av eple, rød rips og rabarbra. Til dessert så blir det rabarbra tarté med vaniljekrem og yoghurtsorbet. Til den så blir det servert kaffe til dem som ønsker det. Jeg håper det smaker. Jeg har vært inspirert til å holde på mer og kjøkkenet og sånn. Det er kjempebra. Det er skjelig som bare det. Hva betyr det videre for de planene du har? Det betyr at jeg skal fortsette å følge drømmene mine.